Kjære folk, nå skal dere altså få 100 år med historie på litt over 10 minutter. Og bak oss på dette første bildet så ser dere oldemor og oldefar, med farfar, Magnus, med stråhatt i midten da han var ca. 14 år. Dette var mens de enda eide og drev Bragdøya. I 1914 så dro de på land, de syntes det var tungvint der ute, og kjøpte gården på Strømme. Og her på Strømme så fant han altså sin kone Ragnhild. Men før han gifta seg, så reiste han faktisk til Sandve og tok gartnerskolen i 1916. Under krigen så var farfar en hjemmefrontkjemper og ble veldig ettersøkt. Og etter 3 år i fangenskap på Grinia Sachsenhausen så kom han hjem i 45. Og dette er bildet derifra. Sånn så går han ut på den tida. Masse frukt og grønnsaker som ble dyrka her. Under frukttrærne dyrker de grønnsaker, og i bakkanten av dette bildet så vil altså det fremtidige hagesenteret til Arne Christian ligge. Han begynte å reise på gartnerskoler, Søgne først, og senere på Dømmesmoen, hvor han var grasskatt. Så begynte han også å reise ut i verden, og nå var det jo først og fremst av Lier i Drammen, hos Hegg. Og så reiste han til Hornum, forsøksstasjon i Danmark, hvor de holdt på med kemikalier og sprøyting, som var den fantastiske nye tingen som kunne holde insekter og forskjellige sykdommer unna. Så nå var det liksom kunstgjødsel og sprøytemidler for fullt inn i bransjen vår. Og dette var han en av de første som lærte om og tog med seg hjem til land. Så dro han hjem og startet Randesund Hagesenter og planteskole i 49. Og dette er det første demonstrasjonsbeddet fra det første hagesenteret. Her er han i Holland og henter planter for å ta med seg hjem nettopp til det nye hagesenteret. Det var etter amerikansk modell Garden Center, beskrev det store i avisutskriften. Her henter han planter i bosker opp i Holland. Her desinfiserer de jord. Det var en helt vanlig måte å gjøre det for å unngå sykdommer. Man hadde tross alt skulle ha sterilt medie, og kunstgjødsel. Her ser man hvordan purren kunne bli. Flott og lang, og dette måtte måles og sjekkes for å få den inn forbi standarden. Det var en flott vinterdag i tunet, mens stabburet enda sto på 50-tallet. Her har vi tante Aslaug. Det er typisk. Vi dyrker poteter inn under epletreene, og i bakgrunnen har du Hånesveien. Så begynte det å bli veldig mye å gjøre. Og vognskjulet, som vi så bak oss på det bildet fra tunet, de måtte oppgraderes, og nytt gulv måtte støybes, slik at man kunne få litt effektivt inn- og utkjøring. Og på Dønnestad så ble det plantet tusenvis, 100 000 av grunnstammer for roser, og pappa bak oss her med radrensing for å holde de rene for ugras. Her har han okulert rundt 120 000 roser, og dette er noen av de han viser frem. Roser var det største som skjedde i plantskolens historie. Hver fjerde rose ble solgt kom ifra oss. På den tiden der, og langt ut var 60-tallet og inn på 70-tallet. Disse bildene er fra Ågrunn, når de radrenset og lukte. Rosene, dette er fra Gorines jord på Hammersand forresten. Og dette er bilder av rosene ut mot stamveien, eller E18, der den ligger i dag. Så det er Håneskrysset i bakgrunnen, eller rett der som disse rosene, faktisk. Vi dyrker mye, vi dyrker grønnsaker, roser, og vi dyrker hekkplanter og busker. Alt dyrket vi på gården for å på en måte ha flere bein å stå på. Og det var mye arbeid med alt som grodde rundt forbi. Og her har du min mor, Solveig, til venstre, og hun som du kan se har et ganske spesielt godt øye til fotografen, som var min far. Og her igjen, Rosågården på nærsiden, der lå apoteket, og det har du Hånesveien i bakgrunnen. Og sånn så hjemmegjorde han ut om vinteren, fulle av rosegrunnstammer overalt, og gården i bakgrunnen der oppe. Og der hadde man sett nå i dag, så hadde man sett rett i veggen på helsesenteret. Vi plantet kål. Dette er fra Dønnestad. Et svært jord der oppe som var fullt med kål. Så det var stor produksjon av både grønnsaker og planter. Og på Vennesla-messa så stilte vi ut for første gang, og da begynte en ny æra med å stille ut på messer rundt forbi. Og han vant gullmedaljer for alle plantene han lavde, om det var stauder eller om det var hekkplanter, eller busker, eller roser.
Han var en pioner på det området, og rosene ble så mange at de måtte lage et eget roselager, og det er altså det første delen av de kjempestore kjølelagret som vi ser på dette bildet. Men vi hadde hyr på fjøset, og de måtte ha gråfôr, så man måtte hente hjem høy og fôr til de også, både til vinter og sommer. Og her er han og mamma, min far og min mor, ute og okulerer. Og det er et forferdelig slid, det kan jeg si. Det var noe jeg skulle komme til å gjøre senere. Hun smiler i hvert fall. Så reiste min far til Tyskland for å studere postorde. For postorde, det var den nye tingen, mente han. Og det ble det. Vi var Norges største postordeselskap på planter i det langt ut på 70-tallet. Roser spesielt, det ble sendt over hele landet. Det ble sendt til England, det ble sendt til Shana, Iran fikk roser av oss. Og dette er et flott vinterbilde. Nå kan du se at roslager oppe til venstre ble dobbelt så stort. Det var på en måte tegnet på hvor godt det gikk hos oss. Her har du rosågeren her på Myra. Det er den du ser på høyre side av veien når du kjører hjem mot Timeneskrysset. Og der var 100 000 år av roser hvert eneste år på den. Her har vi mor en flott rosebukett. Dette bildet ble brukt i Dansk Propagandasentral. Og her ser du konteineren som vi sendte planter med NSB rundt hele landet. Disse husker jeg veldig godt. Vi lekte mye inni disse her konteinerne, husker jeg. Og så ble jeg født. Det var et fantastisk år. I 59. Legg merke til stolen. Den har vi enda. Her er Gorines jord igjen. Og du ser alt det vi produserte. Det var hekkplanter, det var busker, det var roser, det var stauder. På vinteren, mange folk i arbeid. Og her pakket de planter. Vi sorterte og pakket og sendte til hele landet. Og her på dette bildet så står det Morten inspiserer stiklingene. I bildet så står det han inspiserer Spirea cinerea grefsheim. Og her, nå ser jeg på rosegrunnstammene igjen. Men altså, det er jo rart å tenke på alle de millioner vi har lavet av dette, og så selger vi ikke en eneste plante av de i dag. Vi synes ikke de gjør jobben godt nok. Men sånn så det ut en vår da. Masse planter som skulle sendes av gårde til hele landet. Vi lavde så mange planter på den tiden at vi måtte ha flere kunder. Og det gjorde vi ved å produsere hagesenteret om vinteren, kjøre rundt og sette de opp tidlig i vår, få tag i noen som kunne drive, og selge planter til de. Og hjemme på lokalbasis så hadde vi biler med planter som kjørte rundt i distriktene. Her er Kjellugge full fart, og så hadde vi altså det rullende hagesenteret også som reiste rundt. Og her er farfar. Han, sånn som jeg husker han, hjalp til med alt døgnet rundt. Fantastisk mann. Her har du stikkehusene. 50 grader. 90% luftfuktighet. Gjette meg husker de. Vi stakk i masse sand og litt jord. Og støvlene måtte tidlig på for oss som kom inn i denne familien. Så bygde vi Grefsen Hagesenter inn i Oslo. Og det hadde vi til langt ut på 70-tallet. Det var et godt hagesenter. Vi solgte godt der inne. Og det var et godt sted. Alt det nyeste av propaganda og skilter og alt mulig ble lagt inn på det hagesenteret. Det var flott. Skikkelig bra. Der er med min far på tur. Her har vi det rullende hagesenteret. Sånn så den bussen ut. Ikke bare én. Vi hadde vel 3 eller 4 av disse bussene frem på 70-tallet. Vi reiste fra Egersund, Tvedestrand, Setesdal, Dalen i Telemark. Overalt reiste vi med den bussen og solgte planter. Det var fantastisk moro. Og her er jeg nede i morfeltet til morfeltet, altså der man produserer stauder, og hvor man deler stauder om vinteren og laver nye. Lammører, de var veldig myke og fine. Dette ble det nye hagesenteret. Og her var alt lagt opp etter helt nytt. Det var state of the art på den tiden der. På bilen her så ser du Jon Humberstad. Han jobber hos oss i over 40 år. Terrengkarusellgeneralene. Og her er planter som skal sendes ut til hele landet. Og her er pappa inne på Skaugum, hvor han anlegger hagen på Skaugum. Sammen med den gang kronprins Harald. Dette er altså sånn som Håneskrøsset så ut. Se, jordbær på den ene siden, kotnaster på den andre siden. Ja, tusenvis av planter. Det var fryktelig moro. Dette er den første karplanteplassen, det vil si stedet hvor man kunne dyrke planter i potter. Ingen gjorde det før. Alle dyrket jorda, og vi var de første, eller pappa var de første, som begynte oss å lave karplanter, eller potteplanter, av hageplanter. Og her har du Håneskryss i bakgrunnen, og her ligger på en måte veien hen til Texaco. Og dette er bildet av hele produksjonsarealet vårt. Millioner av hekkplanter,
ble produsert her, og busker selvfølgelig, av alle sorter. Og dette var kjøllagret vi hadde bygd på. Nå var det 1500 kubikkmeter stort, ned til minus 1 grad, og her holdt man roser og busker og hekker i livet hele vinteren. Det nye hagesenteret var stort, vi hadde planter overalt, og vi solgte en masse. Og vi hadde besøk av mange mennesker, kjente og kjære folk, som kom fra hele landet for å handle hos oss. Her har vi Åse Kleveland, som stilte villig opp i et annonsebilde. På høsten hvert eneste år så tog vi opp alle plantene, og vi hadde planter over hele regionen her. På Hammersand, på Kjevik, på Dønnestad, dette her er på toppen med blodbøger på Kjevik. Det var helt vildt. Og oppe på toppen her, Bamossen rett bak oss, der satte vi opp drivhus, helt nytt drivhus, og en svær plass. Her ser dere, vi stakk stiklinger, vi sådde ting. Det var enorm produksjon der oppe i dette drivhuset. Og på utsiden av drivhuset så hadde vi den største karplanteplassen som jeg tror var bygd på den tiden der. Det var The Fairy-rosen, som på stiklinger ble litt lavere enn når han ble okulær. Så reiste jeg ut. Først til Danmark til Knud Pedersen, planteskole, og lærte å stikke all verdens ting på enda mer effektivt enn det vi hadde gjort opp igjennom. Og det skal jeg si det, det var dobling. I Holland så lærte jeg å pode, trær, busker og alt, det flotteste formeringsteknikken du kunne finne. Det var hemmeligheter, omtrent statshemmeligheter i Holland, dette. Så reiste jeg hjem, produserte 60 000 roser i året på ågrån her nede på Myra, som jeg fortalte om i sted, og her ser du bindelaget mitt, pusse og bindelaget. Og her er vi ute og luger, og dette er også pussing, for her skal man okulere. De er 1600 stykker i hver rad, og vi okulerte rundt 3300 på det meste. Det var knallhardt arbeid. Kun gjøres i full sol. Se på den myra der, det var flott da. Det var før E18 ble bygd, og da ødela de dreneringer, og da mistet vi hele myra. Kunne ikke bruke lenger. Det er Bjørn Petersen. Han sa alltid det at all gange foregår i løp. Og så sier han også det. Det tar like lang tid å sette det skjøvt som rett. Takk til Bjørn. Her eksporterte vi hvert eneste år mangfoldig tonn med eikenøtter. Jeg tror vi sendte ut nesten 50 tonn dette året med eikenøtter. Det er frø som går til produksjon av småplanter i utlandet. Her holder jeg auksjon i hagesenteret. Det var populært på 80-tallet. Min kone Venke til venstre som blomsterpige i Markens. Vi hadde blomsterhaven i byen, og der gjorde vi mange stunt for å holde salget oppe. Gimmelmessa for eksempel, den tog vi et år sammen med Rasmus Hallaksen, og vi vant selvfølgelig for beste stand det år også. Jeg tror temaet var brudeferden i Hardanger. Og her står Venke på Handels Dag, og selger blomster i Markens. Ja, det var jo sånn sett på blomsterhaven jeg fant henne, kan du si. Og så reiste vi ut, International Garden Center Association, var vi medlemmer, og så på de flotteste hagesenterne i hele Europa, og lærte av de, og tog med hjem og gjorde mer hjemme. Og sønnen vår, Berdian, førstemann, han er her med Jon Humberstad ute og legger et anlegg, og prøver å legge litt stein. Skal tidlig krykkes. Og hjemme i haven hos oss, så var han også med og prøvde å hjelpe litt, og få fart på tingene. Han likte å trille på ting. Og her ser du produksjonen, der som Håneskrysset nå ligger, og apoteket ble bygd. Nå begynte vi faktisk alt, og så føler det at dette med kjeder og bruk av kjemikalier og sånne ting var noe som gavnet veldig mange andre enn oss selv, og ikke minst kunderne. Så utover på 90-tallet så kutta vi ut bruken av kunstgjødsel og sprøytemidler, og begynte å produsere i kompostjord, og vi begynte å bruke, ja, vi fikk i grunn av mye sunnere planter ut fra dette. Det var litt vanskeligere å få det til, men vi klarte det. Her har vi hagesenteret vårt i Larvik, og vi hadde også et svært hagesenter i Bergen, sånn som her, på Grigastemma. Det gikk veldig godt, det var fryktelig moro når vi holdt på der henne på 90-tallet, det husker jeg godt da. Men det var nå etter 90, vi hadde 90 biler hver eneste vår, som var innom oss, og vi sendte ut en gro. Vi solgte til Plantasjen, vi solgte til Oasen, vi solgte til alle de store hagesenterne i hele landet. Så snudde vi helt rundt og begynte å gjøre noe helt annet.
Og fra 90-tallet frem til nå, så har vi på en måte vært tro mot faget vårt. Bare si at her er Berdian ute, ikke på konfirmasjonsdagen sin og jobber litt, i dress, kan man si det. Vi solgte ikke kalk, vi solgte ikke tår, vi solgte ikke gjødsel, vi solgte ikke noen ting, og vi brukte det heller ikke selv. Og vi mente det at kunder, de måtte kunne stole på at det vi trengte, det trengte de jo. Og det vi ikke trengte, det trengte i hvert fall ikke de. Og her har vi tatt opp igjen produksjonen fra før i tida, med frukttrær, og det har vært fantastisk moro å komme i gang med det igjen. Her er altså stolen som du har så med i 59, og her sitter Berdian med sine to, Mille Sofie og Oliver Christian. Det er litt flott. Og så har vi et bilde fra i fjor hvor jeg holdt en demonstrasjon i hagesenteret vårt, og med huset vårt i bakgrunnen, eller der som min mor bor nå. Min far døde i 2005, og jeg savner han hver dag. Og nå, på det siste bildet, så vil du se et bilde av oss som holder på her nå, og det er hele familien. Det er Balder og sin Ida, foran, vi begynner med det yngste, og så har vi Mathilde og Andreas med Vincent, og imellom de foran så står altså Mille Sofie og Oliver Christian. Og bak der så har du Berdian på venstre side, og Jannike på høyre side, og så har du meg på venstre side igjen, og så har du Wenche på høyre side, og bak Wenche står min mor, grand old lady. Takk for denne gang.